eksamen for våren 2010 i kjemi 2. Vi ser her første siden. Og veiledningen til oppgaven. Det kan være en fordel å ha lest gjennom en del sånne veiledninger på forhånd. Og disse tidligere gitte eksamensoppgavene kan dere jo laste ned fra Utdanningsdirektoratets sider. Og når dere da har lest noen av disse veiledningene nøye, så har dere en idé om hva dere kan forvente dere på eksamen. Vi kommer i det følgende til å vise detaljer på utregninger, hvordan vi kommer fram til svarene i første rekke da del 1-oppgavene. Og vil da bruke mer tid enn det du har tilgjengelig på eksamen. Det er jo da et svaralternativ som er riktig på disse flervalgsoppgavene. Og du må påregne og gjøre dette raskere på eksamen enn det vi tar oss tid til å gjøre her, for å komme inn på detaljene i utregningene. Del 1, oppgave 1 på våren 2010 altså. Og vi leser oppgave A, buffer. Jens skal lage en buffer med pH lik 7,2. Til det skal han velge 2 av stoffene, fosforsyre, natriumdihydrogenfosfat og natriumhydrogenfosfat. Hvilken av likhetene må være oppfylt? Vi ser her da om det er sånn at dihydrogenfosfationene skal være lik fosforsyreionene i konsentrasjon, eller om det er sånn at fosforsyra skal være lik 0,1 molar, eller om det skal være sånn at hydrogenfosfationene skal være lik den negative logaritmen av 10 i minus 7,2. Og det fjerde alternativet, hvor da dihydrogenfosfat skal være lik hydrogenfosfationene. Kluet til å regne ut dette må være at pH da skal være på den basiske siden, lik 7,2. Vi kan altså ikke bruke ren fosforsyre, hvor vi da vil komme på en lav pH. Og vi tar fram formsamlingen og blar opp på side 6 og 7. Og kan jo da lese at fosforsyre, dihydrogenfosfationene og hydrogenfosfationene er listet opp her. Og i den nye tabellen er det også listet opp pKa, altså den negative logaritmen til syrekonstanten, så vi slipper å regne ut den. Og ser jo da umiddelbart at dihydrogenfosfationene har pKa 7,21. Noterer ned det. Vi studerer da nærmere denne protolysen.
og setter opp KA, likevektsuttrykket, på grunnlag av denne ligningen. Og omformer denne med hensyn på oxonium-ionet. Vi er ute etter pH her. Så står da igjen denne brøken på høyre side. Hvor vi da har ført over KA. Så vet vi at tar vi da den negative logaritmen av oxonium-ionet, så får vi pH. Og den negative logaritmen av KA, det er det vi kaller pKa. Og logaritmen av denne brøken er da det omvendte forholdet. Hvor vi da kan føre inn vår pKa-verdi for den sure komponenten her, som altså er 7,21. Og hvis vi da tar den forutsetningen at disse to er like, som jo er tilfellet ved halvtitreringspunktet. Vi titrerer syren med en sterk base, så vil altså den sure komponenten og den basiske komponenten være like ved halvtitrering. Og logaritmen av 1 delt på 1 er 0. Det vil altså si, når vi da går tilbake og kikker på alternativene, at situasjonen hvor dihydrogenfosfat er lik hydrogenfosfationet er den riktige. Vi kan da hake av på det. En tilleggskommentar på oppgave A her er jo da at vi kunne ha laget laget denne blandingen ved for eksempel bruke like stoffmengder altså av disse to saltene i vann. For eksempel løse 0,1 mol av natriumhydrogenfosfat og dinatriumhydrogenfosfat, hvis det skal være helt nøyaktig, i vann. For eksempel 0,1 mol da i 1 kubikk-desimeter vann. Men det er ikke noe poeng i denne oppgaven her å dvele for mye over det, for her er det viktig å komme raskt og sikkert fram til svaret, sånn at vi kan begynne på neste oppgave. Og det dreier seg også om en buffer. Det er altså B-oppgaven. Og der står det at 1 liter 1,0 molar eddiksyreløsning skal tilsettes 0,5 mol natriumhydroksid, altså lut, slik at det blir dannet en buffer. Under følger 4 påstander om bufferen. Punkt 1. Det dannes 0,5 mol vann. Punkt 2. pH-verdien er større enn pKa-verdien til eddiksyre. Punkt 3. Den basiske komponenten i bufferen er natriumhydroksid. Og punkt 4. Bufferen inneholder 0,5 mol natriumacetat.
kan jo med en gang si at punkt 3 kan ikke være riktig. Den basiske komponenten her er ikke den sterke basen, men det må være altså den korresponderende basen til eddiksyre, altså acetationet. Vi kan da regne litt på dette. Og setter opp at 1 liter 1,0 mol per liter eddiksyre pluss 0,5 mol lut som det skal tilsettes her. Det vil gjøre at eddiksyra reagerer med den tilsatte luta, altså hydroksidionene, og vi får dannet acetat og vann. Altså en nøytralisering. Vi er da i en situasjon at vi har 1,0 molar, og vi setter opp konsentrasjonene her. Den er altså 1,0 molar, men når det tilsettes da 0,5 mol lut, så forsvinner 0,5 mol av det. Altså vi står igjen med 0,5 mol per liter. Det betyr samtidig at det dannes 0,5 mol per liter av acetat og vann. Og konsentrasjonen av eddiksyre er altså 0,5 mol per liter etter tilsetning av base og acetationet. Konsentrasjon, det er da også 0,5 mol per liter. Vi setter nå direkte opp det vi kaller for bufferligningen, som jeg for så vidt også utledet i forrige oppgave. Som altså er pKa pluss logaritmen av dette omvendte forholdet, base delt på syre, eller minus logaritmen av syre på base. Og siden begge disse komponentene er 1, så må dette her bli lik pKa. Vi slår da opp igjen, side 6 og 7, formelsamlingen. Og finner eddiksyre, etansyre, hvor pKa er lik 4,74. Så hele dette forholdet må altså være 4,74. Vi går tilbake da og ser på alternativene. Så er det spørsmålet hvilken kombinasjon som har bare riktige påstander. Og vi ser på A. Påstand 1 og 4, det dannes 0,5 mol vann. Det har vi funnet ut. 4. Bufferen inneholder 0,5 mol natriumacetat. Og i og med at dette er 1 liter, så er altså 0,5 mol per liter i 1 liter, altså lik 0,5 mol. Så alternativ A er riktig. Hvis du da har tid, så kan du sjekke om det inneholder feil i B. C og D. Vi ser at det dannes 0,5 mol vann er altså riktig, men påstand 2, at pH-verdien er større enn pKa-verdien til eddiksyre, det ser vi ikke stemmer, fordi den er jo nettopp pKa-verdien. C, der inneholder også 2, som da er feil, og D inneholder
alternativ 3, som vi innledningsvis avfeide.